Ja, takk for at jeg fikk komme igjen. Sist jeg var her, så var jeg ikke her. For da skulle jeg ha vært der, men så døde min far. Og da ble det ikke nok ut av det. Det var andre ting som kom på. Og derfor har jeg... ja, jeg synes det er utrolig fint at jeg fikk komme igjen. Og jeg har noe som jeg har tenkt en hel del på. De som har vært sammen med meg og noen ganger det siste året, så har jeg hørt noen av disse tankene. For det er noe som jeg har... Det var et bibelord som jeg oppdaget for et års tid siden. Og det var ikke så lenge før da min far døde, at jeg oppdaget det og har grunnet på det og fortsatt inn i den forbindelsen der. Og da har dette på en måte gått og kvernet inn i hodet på meg. Og det er det som er satt som overskrift på denne her i dag, og jeg er en tjener for Guds plan. Før jeg går i gang, så tror jeg har lyst til at vi skal legge denne stunden i Guds hender. Kjære Jesus, takk for at vi skal få være sammen her på Nil-fellesskapet. Takk, Jesus, for at vi har denne muligheten til å komme sammen og høre om deg. Takk, Jesus, fordi at du er ikke en Gud som er langt borte, og som på en måte har satt noe i gang og vil bare kikke hvordan ting tar seg ut, men at du er en Gud som bryr deg, en Gud som er nær, og en som vil være helt til stede i livet vårt. Takk, Jesus, for at vi skal få lov til å leve sammen med deg som den vi. Og så ser ikke du med mistenksomme blikk på oss, men du ser med åpne øyne på oss. Og så ønsker du både å fortelle oss hvem vi er, hva vi betyr for deg. Og du ønsker, Jesus, å innby oss i din plan for livet vårt. Jesus, jeg ber om at vi må se noen av disse her tingene som Bibelen åpenbarer for oss, og hva tanker du har for oss, sånn at vi kan få en sånn glede inni oss. Få en fryd inni oss at jeg og alle oss her inne skal få være involvert i en større plan enn bare leve disse årene her på jorden, og så var det det. Og du kommer å være oss nær, Jesus, sånn som du har allerede vært her. Amen. Ja, er jeg en tjener for Guds plan? Jeg synes det er et dårlig, viktig tema å stanse opp for. Og kanskje er det sånn at når det skjer en del ting i livet som ikke er sånn helt enkelt å takle, så er det ekstra viktig på en måte å få disse litt sånne grunnleggende tingene på plass. I løpet av de siste par årene i alle fall, så er det ganske mange i slekten min som har dødd. Ganske mange på en måte som gamle og mette dager har trådd ut av ja, fellesskapet med oss. Og det gjør at det blir litt sånn ettertenksel. Og så er det vel ikke da lett over at det skjer jo noe når vi begynner å bli godt voksne og litt gamle. Det er noe med å tenke over det livet som vi lever. For dette er et sånt liv som Gud hadde tenkt at vi skulle leve. Og hvis ikke det er det, så var det på høy tid at vi fikk gjort noe mer. Mens vi enda har tid. Og nå starter vi et nytt år. Nyttårsforsetter og den type ting er jo ganske utbredt. Vi snakket om det sist. Da det var her, om folk hadde nyttårsforsetter. Men jeg tenker at det å ta litt temperaturen på livet, det kan være lurt ved inngangen nå til et nytt år. Og jeg tror at det er veldig viktig at vi som forsamling har dette temaet oppe, sånn at vi kan være en sånn heia-gjeng for hverandre, sånn at vi kan prioritere livet på en riktig måte. Og vi trenger hjelp, både gamle og unge, i forsamlingen, tror jeg, når det gjelder disse tingene. For det å være en tjener for Guds plan, det er ikke noe statisk, som vi sier. Det er ikke noe som på en måte er fastspikret, sånn er det å være det. Men det er noe som er i forandring hele livet, i en utvikling. Vi har ulike roller, vi har ulike behov, vi har ulike utfordringer hele tiden, alt etter så livet forandrer seg. Bare tenk over hvordan det har vært i 10-20 siste årene i ditt liv. Det er ganske mange nye ting du har måttet ta stilling til.
Nå har vi bodd her i Øygarden i 13-14 år, det er en plass der. På den tiden så har veldig mange ting forandret seg. Vi har fått et par nye barn. Vi har bygget hus, fått ny jobb, så vi har på en måte kommet inn i jobb. Mange ting som på en måte har forandret seg. Et par barn har flyttet ut igjen. Så det er på en måte en stor... Altså, livet er hele veien i omstilling. Og derfor er det så viktig at vi hele veien stiller dette spørsmålet. Er jeg en tjener for Guds plan, sånn som livet er for meg i dag? Hvis du nå blir om, så står det et utrolig viktig bibelord. I apostelgjerningene, og jeg vil anbefale dere som har Bibelen å slå det opp. Har ikke du Bibel, så er det med deg i dag, så grunn på det når du kommer hjem. For dette ordet her, det blir i hvert fall jeg så fort ferdig med. I apostelgjerningene, kapittel 13, vers 36-38, så står det sånn. David var en tjener for Guds plan så lenge han levde. Så døde han og ble gravlagt hos sine fedre og gikk til grunne. Men han som Gud oppreiste gikk ikke til grunne. Og nå skal dere vite, brødre, at ved han blir tilgivelse for syndene gitt. David var en tjener for Guds plan så lenge han levde. Så døde han og ble gravlagt hos sine fedre og gikk til grunne. Neste bilde. Og det er fire ting jeg har lyst til å stanse opp for, som denne teksten sier en del om. Fire ting som jeg har lyst til å ta i tid og dvele ved, og prøve å overføre til livene våre her i dag. Og la oss starte med det første, i blå. Martin? Jeg jobber med det. David, står det, var en tjener. Og jeg synes at det er litt rart å tenke litt på denne måten som jeg har David presentert. Og jeg tenker på, hvis jeg nå hadde jobbet i en avis, og kommet til deg og ville på en måte at du skulle få presentert deg i denne avisen, eller i en sammenheng, tatt deg frem på podiet her, og så skulle du få presentert hvem du var. Hvordan hadde du likt å blitt betegnet som at Morten var en tjener? Sette inn navnet ditt. En tjener. Det var liksom ikke noe sånn voldsomt fjort i det. Du vil jo gjerne være noe. Jeg tror de fleste av oss har lyst til å være noe stort. Og når vi på en måte skal presentere oss og legge CV-en vår frem som det heter på fin, så vil vi på en måte la den stå der og blinke litt og skinne. Få fram det de er flinke til, det de mestrer. Få fram de bragdene som de har gjort, og på en måte hvor har vi en titel, så er det litt greit å få den opp og løfte den fram. Få på en måte gjennom de å stige litt. Bli løftet litt opp. Og jeg tenker jo på at når du skal tenke på hvem David egentlig var, så var det ikke det første ordet jeg kom til å tenke på, i alle fall at David var en tjener. Og jeg har lest historien om han. Hadde ikke det vært bedre å sagt det at David han var en krigshelt? Kanskje den største krigshelten som Israelsfolket hadde? Når han kom inn på arenaen, og når han på en måte tok tak og gikk ut i strid, så skapte han en vanvittig begeistring i folket. En så stor begeistring at når han kom tilbake på slagmarken, så var det full jubel. Og de jublet og gledet seg sånn over han at den store, mektige kong Saul, han ble helt grønn av misunnelse. Eller sagt det at David, han var en krigsstrateg. Ikke det vært mer passende enn å kalle det for en tjener? Kongen over alle konger, i alle fall i Israel. David, han som styrte så klokt, at han fremstår som den viktigste kongen som jødene har hatt. Ingen hverken før eller etter han har på en måte hatt en så høy stjerne. Han var såpass mektig at han hadde fred med de som var rundt ham.
etter hvert som årene gikk. Og de gikk litt om hvor mektig og hvor klok og hvor strategisk dyktig han var. Men når vi leser i apostelgjerningene, så ser vi at da Paulus reiste rundt og ville fortelle til menigheten og til de kristne, ikke til de kristne, men til jødene som var samlet i synagogen i Antiokia, så var alt dette ytre, det var tonet ned. Og nå var det noe annet som var løftet fram. David var en tjener. David var en tjener for Guds plan. Det var på en måte fokuset hos ham. Og jeg tenker, David er en tjener for Guds plan. Så må vi stille spørsmålet til oss. Hvilken plan tjener du? Hvilken plan tjener du? Er det Guds plan som står i fokus? Eller er det din egen plan? For dette det handler egentlig om orienteringspunkt. Eller kanskje prøver vi denne litt åndelige gode varianten som sier det at dette er som at vi prøver å få Gud inn i våre planer. Vi ber til ham, vi har kontakt med ham for at han skal være med og realisere våre tanker og planer. Jeg tror det er kanskje det aller vanligste fokus hos oss. For vi har så utrolig lett for å sette oss selv i sentrum. Hva tjener meg best? Eller, hva tjener jeg på det? Sånn møter vi livet. Og så møter vi de ulike situasjoner vi kommer bort i fra vi er små barn og opp igjen. Det er vel ikke bare hjemme hos oss. Spørsmålet lyder når vi har spist. Hvorfor skal jeg ta bordet? Hvorfor skal jeg støvsuge? Hva får jeg igjen for det? Og så kan vi tenke litt videre, vi som er blitt litt eldre, enn at vi gjerne stiller det så åpenlyst det spørsmålet. Stikker igjen bare vekk fra bordet, så ekteferden må ta seg ut av det. Men hvorfor har vi tatt den yrkesutdannelsen som vi har tatt? Det er verre å merke seg. Hvorfor har vi gjort det? Hvorfor har jeg valgt det yrket som jeg har valgt? Hvorfor arbeider jeg akkurat der hvor jeg arbeider i dag? Jeg synes det er ganske viktige spørsmål å stille seg. Handler det om status? Handler det om lønn? Vi som er lærere kan gjerne tenke at det kan handle om fritid. Store sommerferier på alle disse andre feriene som vi har. Hva er det som gjør at jeg har valgt det yrket jeg har? Dette med å spille kortene sine så godt, at jeg sitter igjen med mest mulig av det som jeg synes er viktig her i livet. Så jeg sitter igjen med størst mulig gevinst. Eller handler det om det store spørsmålet her? Å være en del av Guds plan. Jeg er her, for jeg tror at det er en del av Guds plan. Neste bilde. Jeg tror dette fokuset, jeg tror dette ønsket, jeg tror denne bønnen om å få være en del av Guds plan er mye, mye viktigere konkret hva det måtte bli for den enkelte ut av oss. For jeg tror ikke at det ene yrket er noe mer åndelig enn det andre. Om det er lærere, sykepleiere, snekker eller hva man holder på med. Ja, vi kan selvfølgelig utgjøre en forskjell. Men uansett så tror jeg at det er lett for å overvurdere vår betydning på den arbeidsplassen. Å gi arbeidet et alt for stort fokus og alt for stort plass i livet vårt. Og selv om takketale kan være aldri så tåredryppende og gode når vi slutter, så ser jeg ikke annet enn at ting går sin vante gang temmelig fort etter at vi trer tilbake og andre kommer inn. Yrke og utdanning er viktig. Men det som er mye, mye viktigere, det er de relasjonene som vi står i. Som mor, som far, som bror, som søster, er vi uerstattelige. Har du tenkt på det? I arbeidssituasjoner så kommer jeg alltid inn i vårt sted. Men som mor, som far, som bror og søster,
disse nære relasjonene her, så er de helt uerstattelige. Jeg hadde bare én far. Ingen kan erstatte ham. Sånn er det. Jeg har bare én mor. Ingen kan erstatte henne heller. I sånne sammenhenger så blir det også utrolig meningsløst å sammenligne. Hvorvidt min far er bedre enn din far. Eller en annen sin far. Ja, for det første er det umulig å måle. Men jeg fikk en far. Og han var min far på godt og på vondt. Sånn var det. Han formidlet verdier, han formidlet kjærlighet, han formidlet gudstro og alle disse tingene her. Men han gjorde det så lenge han levde. David, han var en helt. Og David var en skurk. David var en tyv. Han var en ekteskapsbryter, han var en morder. Men noe av det fine med David, når vi leser historien om han i Bibelen, det er at han lar seg korrigere. Han bekjente sine mangler og feil, og sine synder og sine nederlag. Og så får vi, når vi leser i Bibelen, et veldig realistisk bilde av han og hans kamper. Vi møter han i sin fortvilelse, vi møter han i hans anfektelser, og vi møter han når han blir reist opp igjen. Så midt i dette veldig realistiske bildet, som er helt usminket av kong David i Bibelen, så beskrives David som en mann som var etter Guds hjerte. Og som Paulus sier her, som en mann som var en del av Guds plan så lenge han levde. Og Bibelen sier de at foreldre, og spesielt fedre, er med å skape gudsbildet i barn. Og det er ikke spøk å være foreldre, det vet de. Men det er ikke spøk å være fedre. Jeg fortalte en episode i min fars begravelse, som har blitt veldig sterk for meg. Som jeg har lyst til å dele med dere, og som jeg hentet fra min fars manndom, når han var på høyden i livet. Så var med, for meg i alle fall, på å skape et bilde på Guds styrke og Guds kjærlighet. For den våren da jeg fylte 18 år, da var jeg ute og øvelsekjørte med min far i et av disse nabolagene inne i byen. Og en kveld jeg drev og strevte og skulle snu denne bilen, og jeg begynte å skumre og bli mørk, så kommer en av disse som bor der, fryktelig irritert, springende mot bil, banker på ruten. Og så sier han, da er en sånn sprutrød i ansiktet sine, at hvis ikke jeg kommer meg vekk herifra med en gang, så skulle han jule meg opp. Ikke så vanlig kost inn i byen at jeg hører sånn opp, så det er ikke her heller forresten. Men overrasket ble jo jeg, og jeg ble jo redd, helt sånn paff i trynet. Så snur jeg meg sånn halvveis mot høyre, der som min far satt, og så oppdager jeg det, at han har reist seg. Åpnet bilen og gått ut av bilen, og sakte da, mens han runder hjørnet, så sier han det med helt rolig, men med ganske sterk tyngde. Skal du legge hånd på gutten, så må du først ta meg. Jeg kjente på en måte hvordan det dirket der i luften. Men midt i det hele, som virket sånn helt virkelig, så følte jeg meg trygg. For jeg visste det at far var sterk. Og jeg visste det at jeg betydde så mye for han, at denne mannen aldri ville få en mulighet til å legge en finger på meg. Så ligger plutselig der en helt sånn forkravet og rar situasjon, opplevd, demonstrert gjennom min jordiske far. Et lite glimt av Guds kjærlighet og av min verdi. Og hva det betyr? Det var fra hans manndom. Samtidig så fikk jeg gjennom den siste tiden som min far levde, være vitne til hvordan han ikke bare fysisk, men nå mentalt og åndelig, det er helt hjelpeløs. Før sluttet han å lese i Bibelen, og klarte det ikke. Da sluttet han å be. For når han ba, så gikk det bare i ballfall. Det var ganske sånn rart å høre, og dette bare gikk i rot, når han var høyt.
Og så har jeg tenkt litt på det. Vi er jo opptatt av at vi må bekjenne. Vi må bekjenne viktigheten av å holde fast på Jesus. Å holde fast på troen. Men for den som har fått følge et troende menneske mot død og grav, så ser vi på en måte at dette bidraget som en har å komme med, det er ganske skrøpelig. Både når det gjelder bekjennelse, og dette med å holde fast på troen på Jesus. Jeg så på min far mot slutten der, så det var forferdelig lite han hadde å bidra med for å holde fast på det kristne håp. Han kunne ikke gjøre rede for disse tingene i det hele tatt. Men nettopp her, så blir vi kjent med, så ble jeg kjent med hva Guds nåde virkelig er. Og det har jeg så lyst til å understreke for oss her i dag. Det er aldri vi, selv om vi er i vår manndom og kvinndom, eller hva vi er nå, føler oss sterke. Det er aldri vi som holder fast på troen. Det er aldri vi som holder fast på Gud. Det er alltid motsatt. Vi må aldri tenke som så at det er vår tro, det er vårt gudsliv, det er vår bekjennelse som er garantisten og utgangspunktet for noe gudsliv her hos oss. Nei, det har sin forankring hos Gud, hos Jesus og det som Jesus har gjort for oss. Og her kan nettopp vår styrke, her kan nettopp vår tydelighet og våre krefter og tiltro til egne muligheter, være med å skygge og være med å ødelegge for Guds nåde. David var en tjener for Guds plan så lenge han levde. Så lenge han levde, det er viktig. Og det er jo fantastisk. Tjenesten for Guds plan handler ikke om våre prestasjoner. Det er å merke seg. For det er det vi tenker. Er vi en tjener for Guds plan, så må jo det være forankret i noe vi skal gjøre for ham. Men jeg merker til det. Tjenesten for Guds plan handler ikke om våre prestasjoner. Om vår styrke, om alt det som jeg og du kan få til. Vi skal få lov til å være en tjener for Guds plan i vår barndom. Vi er egentlig på det forrige bildet. I vår barndom, i all vår barnlighet. Og i all vår umodenhet. Et lite barn som går rundt der, kan være en del, bare hvis det blotte nær, en del av Guds plan. Utrolig stilig å tenke på. I vår ungdom, med alt som kjennetegner den fasen av livet, kan vi være en del av Guds plan. Det er også viktig å merke seg det. Med alle de brytninger som skjer i kroppen, alle de frustrasjoner med alt det som vi opplever da, det er en ganske vanskelig tid, og de fleste. David var en del av Guds plan så lenge han levde. Og midt i alt som brytes i livet vårt, og som vi ikke får til over alle frustrasjoner, så kan vi være det. I vår manndom, når vi etablerer vår familie med hus og hjem og arbeid, og når det er tusen røster som roper etter vår oppmerksomhet. Og vi på en helt spesiell måte har kraft også til å utrette veldig mye, ikke minst i det kristne arbeidet i bygden, og si vår alder. Når kreftene vinker, og stadig flere dører lukkes, det er jo det som skjer når vi er gamle. Dørene står ikke åpne lenger for oss, vi kan ikke gå inn og gjøre det vi vil, men stadig flere dører lukkes for oss. Ja, helt inn i døden. Når alt vi har å vise til, og alt vi har å bidra med, rent sånn konkret og fysisk, er borte, kan vi være en del av Guds plan og demonstrere hva Guds nåde er for meg. Fra vugge til grav er perspektivet. Og jeg synes Jesus uttrykker det så utrolig sterkt selv. Når vi leser i Johannes 6, der står det at ingen kan komme til meg uten at Faderen som har sendt meg drar han, og jeg skal reise han opp på den siste dagen. Ingen kan komme til meg uten at Faderen som har sendt meg drar. Ikke sånn at de kommer strømmende, men han drar. Han kaller, han drar. Og når vi tror at det er vi som søker Gud,
så har han vært der før. Da kan vi ta neste. David, han døde, det vet vi. David ble gravlagt, og David gikk til grunne. Han så forråtnelse, som det står i den nye. Og det er rammen for oss alle. Men minnet, eksempelet, det lever videre. Det har betydning langt utover død og grav. Det som er sådd på godt og vondt i livene våre, det ligger der, og det gjør sin virkning i generasjoner. Bare tenk på en kar som David. Det er klart, vi kan ikke helt sammenligne oss med han. Vi får vel ikke navnet vår i Bibelen, noen av oss. Men allikevel, tenk bare på David. Jeg er sikker på at han har langt større betydning i dag enn han hadde da han levde. Tenk alle som leser historien om han, kampen han gjennomgikk, og på en måte ser evangeliet gjennom det. Tenk alle de millioner som hver dag leser i salmenes bok. Han er et langt større velsignelse i dag enn han var da han levde. Og sånn er det for vår del også. Om ikke vi på en måte 3000 år etter vår død, vi kan trekke fram noe av det vi har sagt eller skrevet, så har vi betydning. Livene våre er ikke ubetydelige. Livene våre betyr veldig, veldig mye. Vi setter spor, vi formidler noe. Og spørsmålet er bare, hva jeg formidler? Vi formidler. Og det store spørsmålet er derfor, hva er det vi ønsker skal stå igjen? Hva er det vi ønsker skal leve videre når vi er borte? Slike ting vi så. Neste bilde. Så kommer avslutningen på disse to versene her. Eller på dette avsnittet. Der stod det jo om en annen kar som ikke så forråtnelse. Og det er utrolig stilig på en måte å se den kontrasten mellom disse to. Vi kan si veldig mye bra om David. Men det er en som var mye, mye større enn David. Og det var Jesus. Hans liv endte ikke i død. For Gud reiste han opp. Jesus overvant død og grav. Og nettopp det er årsaken til at det gir mening for meg og deg å koble oss på han. På en større og viktigere plan enn vår egen. Vårt liv, det ender i død. Vårt liv hadde endt i død og fortapelse, for det er menneskets snevre perspektiv. Men sånn er det ikke med Guds plan. Han har noe mer på hjertet som han ønsker at jeg og du skal være koblet med på. Et budskap og en virkelighet som jeg og du skal få være med og bre ut. Og så kommer det til slutt her. Brødre, og da får jeg si til dere også, brødre, søsken, så da kan oversettes med formaningen som han da gir, oppfordringen, oppmuntringen. Jeg vet ikke om du kan høre litt av spenning i avsnittet. Du hører det gjerne når du, hvis du går hjem og får lest det noen ganger. Her er det nye perspektivet som åpnes gjennom den Jesus var. Det er han tilgivelse for syndene blir forkynt for dere. Det er for han. Det er han. Og i dette ligger vårt fundament. I dette her ligger vår trøst. Og i dette ligger vårt håp. Det er ved han, Jesu tilgivelse. Det er ved han at syndenes forlatelse blir forkynt for dere. Her ser vi hvordan fokuset flyttes vekk fra oss og til Jesus. Fra oss og til Jesus. Det er ved han tilgivelse for syndene blir forkynt for dere. Skal vi be. Kjære Jesus, takk for det at vi skal få lov til å være en del av din plan. Og takk Jesus for det at vi skal få lov å vitne med livene våre. Ikke bare gjennom solskinshistorien, men gjennom levd liv, hvor vi møter nederlag, hvor vi møter utilstrekkelighet, og hvor vi møter Jesus dette at vi ikke får det til. Så skal vi få lov til å være med. Vi skal få være dine og få være med og bre ut evangeliet. Det er ufullkomne mennesker du kaller. Det er synder. De som ikke får det til sånn som vi skulle ønske. Som ikke på en måte klarer å leve det livet som vi
egentlig ønsker å leve. Altså går på trynet og så ikke får ting til, og som gjerne sier både gale ting og gjør og dumme ting og i det hele tatt. Men så skal vi få lov å være en del av din plan. Og kjære Jesus, jeg ber om at det må være et viktig fokus å stille spørsmål i dag. Er Jesus der i dag som du ønsker å ha med? Hvis ikke, så må du korrigere.